Her kommer den siste stokken opp. Hvilken? Seks stokker her. Der tror jeg han sitter. Ja. Det er jo faen ikke boringa, men det er vel heller annet som jeg har dritt på. Nei, jeg var helt støkent der i sted. Ja, men jeg har dritt på det, hvis du merker det. Det er jævlig faen her borre. Hva er det sånn? Hæ? Hva er det sånn? Hæ? Lag et nytt høl. Er det drit i? Ja, bare så. Ja, det må jeg løpe. Det er noe for å si. Jeg får faen til noen annen. Jeg må faen meg at han får lage en ny døpning igjen. Nei, det er noe for å si. Nei, det er noe for å si. Nei, det er noe for å si. Filmer nå. Ja, jeg gjør det. Nei, slå det av da, så ikke vi får noe fallet litt her. Han svever livsfar ut på her. Jo. Ja, men du har jo sikringsutstyr på deg. Ja da. Nå har du fått pensjonen også. Ja, nå. Ja, det kommer pensjon til veka igjen, så om det går gærlig nå, så kommer det hvertfall inn på konto. Ja, jøss. Ja, dere kan spøke og lage le, dere. Det er liksom, jeg har begynt å vende meg til det at det 20. Det er liksom en fin dag. Ja. Det er fælt å høre sånt nå, gitt. For vi som er statsansatte. Ja. Ja, det blir rart å få fast inntekt igjen. Ja, det kan ikke undervurderes, det altså. Det... Du gjorde jo bra bort på stallene, da. Ja, det var lukrativt. Det var bra. Men nå, vil det være... Ja, det er det. Er det ille?